Hvordan fungerer egentlig en fjernkontroll da? Hvis jeg... Og da ble det noe så. Eller... Er alle fjernkontroller helt like? Hvis... Fjernkontroll. Fjern... Altså... Jeg må jo finne ut noe som betyr noe for meg. Som betyr... Hva med rett og slett vasking, da? Vasking, hva? Hvorfor er det den her som har blitt best på vask? Og den er vasking, det er jo et helt annet materiale igjen, da. Det er jo kanskje materiale. Materiale. Plast. Det. Hvorfor er det så utrolig deilig å klemme på bobleplast? Du kunne stått sånn hele dag. Matboksen, det er jo plast. Mat. Ikke den type mat. Der har vi det. Ja. Hvorfor blir knekkebrødene myke? Ja. Og da kan vi ha noen hypoteser. Har du noe med pålegg å gjøre? Har du noe med innpakningen å gjøre? Eller har du noe med hvor lang tid de har ligget der? Ja. Det er jo perfekt. Dette er jo mitt neste forskningsprosjekt.